LW4144. 4144. Delen. Ja, bare ta et par bilder fra litt avstand som skjønner hvor delen er. Ja. Friends, I'm here at the winter storage. It's a little bit windy here and I hope I will take Leo back home today because several times I called them but nobody answered me. And in this week only 2 days, today and tomorrow. So I'm trying today if it's possible. Here we are at MC Oslo. Det bra? Nei. LW4144. Litt mye å gjøre, ja. Ingen fart. Derfor dere ikke svarer på. Ta med deg nå, eller? Jeg tror det, fordi det er sist til i morgen. Dere har fest, ja, på lørdag, tror jeg. Sesonggreier. Det er her? Ja, okay. It is there. I have to check it first. Yep. Har tom for bensin, eller? Fix it. Hva sa du? Har tom for bensin. Totalt? Neida, du kommer... Nei, jeg kan... Ja, det er noe. Ja, det går bra. Det går bra. Så... Det er ikke fix den, se. Hva da? Det er ikke bytte den. Nei, jeg vet ikke. Skulle du ha bytta? Nei, jeg vet ikke. Se den plastgreia, det går helt her. Se, jeg knuste her, og jeg visste til han som du skal bytte den. Ok. Ja. Jeg har ikke gjort. Da må jeg sjekke. Har dere en som jeg kan selv kanskje fikse? Ja, men da må jeg bestille den til deg. Hva heter den egentlig? Da må jeg sjekke det. Du må høre med dellager egentlig. Tar du bilde? Hvis du tar bilde med telefonen din, Ja. og så går du inn på dellager gjennom butikken, Ja, ok. og sier at du skal ha den delen. Du Ja, må ok. ta et par bilder fra litt avstand som skjønner hvor delen er. Ja. Der er nøkkelen. Ja, ok. Den blir borte. Tar du bare bildet. Ja, ok. Og da bestiller du bare den. Så jeg må hente papir fra dere? Eller? Ja, det er jo Jørgen. Ja, gjør den, ok. Papra ligger Hva du tenker om den dekkene, det er bra, eller? fine dekk der. Første gang så jeg brukte Michelin anke. Anake. Ofte, ja. Ja. Anake, ja. Fyll opp delen på dellageret, og så bare ser vi på hva. Så jeg må betale for det, eller? Nei, jeg regner med at siden det er en skadesak, så går nok det bra. Bare få bestilt den, så vi bare får det. Men jeg skal bare hjelpe noen andre kunder her. Ja, ok, så jeg må ta bilde og så gå... Ja, så går du inn på dellageret og sier at du skal ha den delen. Så Ja. sier du leggnummeret ditt. Nei, god dag. Min sykkel var her for å fikse ting, men de glemte den. Det er en del som går bakhjul inn. Hva slags sykkel er det? Det er 1250 GSA. Ja. Og det der er over... Det er over den sånn kabelgreier som går til den. Det er kardong, ja, som på toppen det som går. Bare beskyttelse til den. Se, det går fra her. Sånn. Og så... Er det denne? Så får du bare en tekstmelding. Jeg tror det er den, ja. Jeg tror. Men hvis du lurer på, kanskje hvis du har tid, vi kan gå ut, jeg kan vise deg. Ja, men altså, du vil bare... Jeg tror det er den, men ja, for bekreftelse, kanskje. Det er den, ja, se. Ja. Det er samme, ja, tror jeg. Ja, Ja, og den har brukket, ja, ikke sant? ja det går kommer til helt Ja, til for her. den har brukket der, så den skal egentlig gå hele veien. Når jeg kommer og leverer for vinterlager her, ja, så jeg viser den først den til Lasse Ja. Antonsen. Så det er den, ja? Ja, jeg tror det, altså. Den er grei. Da Ja. får du en SMS så fort jeg er klar for entry. Så jeg får message, ja? Ja. Message.
Så takk for jobb. God helg og så fest. Ha det bra. Hei. So friends, I'm finished one thing. They don't fix it. Small deal. So they order from Germany, and he say I will give you info message when it's come. So we'll see now. We are going to rock and roll. You guys enjoying the music? I'm enjoying in my helmet, so maybe you can't hear it. This is my street where I'm living, and now home sweet home. And I'm ending my video, so let me know in the comments below if you have any suggestion. Or so guys, see you on the next video. Take care. Goodbye.